Kapittel 12. Dette er de lovene og dommene som dere skal være nøye med å holde i det landet som Herren, dine fedres Gud, gir deg til eiendom, alle de dager dere lever på jorden. Dere skal fullstendig ødelegge alle stedene der de tjente gudene sine, de folkeslagene dere skal drive ut, både på de høye fjellene, på haugene og under hvert frodig tre. Dere skal rive ned altrene deres, bryte ned steinstøttene deres, og asjerapælene deres skal dere brenne på ilden. Dere skal hogge ned de utskårne bildene av gudene deres, og utslette navnet deres derfra. Dere skal ikke tilbe Herren deres Gud på den måten, men til det stedet som Herren deres Gud utvelger blant alle stammene deres, for å la sitt navn få bolig der, dit skal du gå. Dit skal dere føre brennofrene deres, slaktofrene, tienden, gavene fra deres hånd, ofrene dere har lovt, de frivillige ofrene, og det førstefødte av storfe og småfe deres. Der skal dere holde måltid framfor Herren deres Guds ansikt, og dere skal glede dere, både dere og husfolket deres, overalt dere har lagt hånden på, overalt det Herren din Gud har velsignet deg med. Dere må ikke gjøre slik som vi gjør her i dag, at enhver gjør det som er rett i egne øyne. For ennå har dere ikke kommet inn til hvilen og den arven som Herren din Gud gir deg. Men nå drar dere over Jordan, og bosetter dere i det landet som Herren deres Gud gir dere som arv, og han gir dere hvile fra alle fiendene deres omkring, så dere kan bo i trygghet. Da skal det stedet Herren deres Gud utvelger for å la sitt navn bo der, være stedet dere skal komme med alt det jeg befaler dere, brennofrene deres, slaktofrene, tienden, gavene fra deres hånd, og alle de utvalgte offrene som dere lover til Herren. Dere skal glede dere framfor Herren deres Guds ansikt, både dere og deres sønner og deres døtre, deres tjenere og tjenestekvinner, og levitten som bor innenfor portene deres, siden han ikke har noen del eller arv sammen med dere. Ta deg i vare så du ikke offrer brennofrene dine på et hvert sted du ser deg ut, men på det stedet som Herren utvelger, i en av stammene dine, der skal du offre brennofrene dine, og der skal du gjøre alt det jeg befaler deg. Men av all din sjels lyst kan du slakte og spise kjøtt, slik Herren din Gud har velsignet deg med det han har gitt deg. Både den urene og den rene kan spise av det, som om det var en gaselle eller et dådyr. Bare blodet skal dere ikke spise. Dere skal helle det ut på jorden som vann. Innenfor portene dine kan du ikke spise tienden av ditt korn, most eller olje, eller det førstefødte av storfe eller småfe ditt. Heller ikke noen av ofrene som du har lovt, de frivillige ofrene eller gaven fra din hånd. Men du skal ete dem framfor Herren din Guds ansikt på det stedet som Herren din Gud utvelger, du og din sønn og din datter, din tjener og din tjenestekvinne, og levitten som er innenfor dine porter. Framfor Herren din Guds ansikt skal du glede deg over alt det du legger hendene på. Ta deg i vare så du ikke svikter levitten så lenge du lever i landet ditt. Når Herren din Gud utvider grensene dine, slik han har lovt deg, og du sier, «La meg spise kjøtt, fordi din sjel lengter etter å spise kjøtt», da kan du spise kjøtt av all din sjels lyst. Hvis det stedet Herren din Gud utvelger for å la sitt navn få bolig der, er for langt borte fra deg, da kan du slakte av storfe og av småfe, som Herren har gitt deg, slik som jeg har befalt deg, og du kan spise det innenfor portene dine av all din sjels lyst.
Slik en spiser gaselle og dådyr, skal du spise det. Både den urene og den rene kan spise det. Se bare nøye til at du ikke spiser blodet, for blodet er sjelen. Du skal ikke spise sjelen sammen med kjøttet. Du skal ikke spise det. Du skal helle det ut på jorden som vann. Du skal ikke spise det, for at det kan gå godt med deg og dine barn etter deg, når du gjør det som er rett i Herrens øyne. Bare de hellige ting som tilhører deg, og de offrene du har lovt, skal du ta med og komme til det stedet Herren utvelger. Du skal offre brennofferene dine, både kjøttet og blodet, på alteret for Herren din Gud. Blodet fra slakteofferet ditt skal helles ut på alteret fra Herren din Gud, men kjøttet skal du spise. Du skal ta vare på og lyde alle disse ordene jeg befaler deg, for at det kan gå godt med deg og dine barn etter deg til evig tid, når du gjør det som er godt og rett i Herren din Guds øyne. Når Herren din Gud utrydder folkeslagene og får dem bort fra ditt ansikt, dem du nå kommer inn for å drive bort, og du fordriver dem og bor i landet deres. Da skal du ta deg i vare så du ikke blir drevet til å følge dem, etter at de er ødelagt, og borte fra ditt ansikt, og at du ikke søker deres guder og sier, hvordan tjente disse folkeslagene gudene sine? Jeg vil gjøre det på samme måten. Du skal ikke tilbe Herren din Gud på den måten, for alt som er en styggedom for Herren, alt det han hater, det har de gjort for gudene sine. For til og med sine sønner og døtre brenner de på ilden for gudene sine. Hvert bud jeg befaler dere, skal dere ta dere i vare så dere holder dem. Du skal ikke legge noe til eller trekke noe fra.